Un peu plus, c'est assez. Nei, men det er koselig å se dere som dere virkelig er jeg. Det er en ubeskrivelig følelse det jeg føler nå, å ha på seg sine egne klær. Jeg minnes fortsatt sommeren alle kidsa dro. Vinket ha det til nesten, alle smilte og lo. Men det er andre boller, det er andre kake. Hvordan livet smaker tilbake i gamle dager. Oppholdet på feriekolonien Strandheim nærmer seg slutten. I 4 uker har ungdommene vært totalt isolert fra omverdenen, og snart skal de ut på den avsluttende seilturen. Det er det siste dagen vår på Strandheim, faktisk. Vi skal ut på sjøen, vi skal reise med båt, vi skal på eventyr, vi skal til Afrika. Men det er kjent med sjokk, liksom. Hva? Plutselig vi ikke hatt idrettsdag, og vi skal bare stikke ut på havet. Jeg gleder meg veldig til seilturen. Jeg bare håper det blir bra vær, for det er ikke så gøy å seile hvis det pøser regner. Og så håper jeg at det er litt avslappende, at det ikke bare er sånn å løpe rundt på dekk og passe på hele tiden. Jeg kan se for meg en litt sånn deilig stor seng. Det er sikkert ikke det, men jeg drømmer i hvert fall om det. Det er litt trist også å dra herfra, men altså når vi drar på en seilbåt, så tror jeg det kommer til å gå greit. Det kommer sikkert å savne Strandheim, men det er en bra avslutning, veldig bra avslutning. Men ikke alle er like entusiastiske. Seiling er ikke akkurat min greie, for jeg liker rett og slett ikke å være i båt. Ombord på skoleskipet Svanen skal ungdommene lære om livet på sjøen. De skal seile ned langs kysten, runde Færder fyr, før de setter kursen hjemover mot sitt vante liv i 2006. Tror du jeg får lov til det? Ja, det tror jeg. Det tror ikke jeg. Bare håper jeg ikke blir sjøsyk. Det blir ganske lett. Robin, jeg kommer til å være i morgen. Du ser deg flekker der. Bestmann, skipperens høyre hånd, ønsker velkommen ombord. Hei alle sammen, og velkommen på Svanen. Svanen er altså et skoleskip. Og skoleskip, det sier seg selv, at der skal dere få lov til å lære noe. Få oppleve hvordan det å seile en sånn skute, og være ombord på mange områder. Og dere skal få merke det at det masse begreper som kanskje nye for dere, som vi bruker ombord. Altså sånn som vi sier ikke trapp, vi sier leider. Vi sier ikke tallerken, vi sier plett. Og så videre og så videre. Start for seilskipsregattaen fra Tobay til Lisboa. 50-tallet var tiåret da gutter gikk til sjøs for å bli menn. Mange lærte seg sjøfaget ombord på et skoleskip. Mest kjent var Christian Radek. Ungdommene måtte takle både stille hav og storm. I et par måneder nå har de lært å ta kommando og lært å manøvrere et skip. Nå må de ta sin ildopp mens sjøene skyller over dekket og seilene basker tunge og våte mot rærne. Men ungguttene vinner sin annen, og kanskje sin største seier på turen, berger sin skute vel i havn, og har for alvor fått smaken for livet på salten sjø. Og mens de ferske elevene finner seg til rette, setter Svanen kursen mot Horten. Der skal de tilbringe den første natten, før de begynner å seile. Skonnerten Svanen ble bygget for 90 år siden. Mannskapet er på 4 og består av skipper, bestmann, matros og kokk. Jeg er så lykkelig når du aner seg. Har du vært på seiltur før, da? Jeg har aldri vært på seiltur før. Du har kommet til himmel, eller ikke? Ja, men er det rart jeg lykkelig? Jeg har aldri vært på en sånn båt. Jeg har liksom vært på en ferge, jeg har vært på danske båten, jeg har vært på engelsk båten. Men jeg har ikke vært på en båt som dette.
Det å komme på båt, det var dødsgøy. Når jeg så at det var en svær seilskute, ble jeg direkte lykkelig. Det var akkurat sånn som jeg hadde forestilt meg det skulle bli. En stor, gammel, knirkete sak med utenfor masse elektronikk. Og en annen gammel tradisjon som alltid har vært på skutene, det at skipperen starter måltidet, så spiser mannskapet, eller forsyner seg, og så får dere forsyne dere. Kosten på Strandheim har vært svært enkel, og det var sjeldent ungdommene fikk velge hva de ville spise. Utvalget jeg synes det er stort. Det synes jeg godt ut. En brunløst, og så skal jeg ha en sånn salam med pølse og ting. Jeg har en seiltur til for at vi skal få god mat, liksom. Jeg vet ikke hva jeg skal begynne på. Starting with the brown cheese. Synes det godt bra. Nå gleder jeg meg egentlig til å spise middag og lunsj og sånne ting i morgen, for jeg vet jeg kommer til å bli god og mette. Og det er sinnssykt herlig å så varm bo på båten. Inn mot Horten får ungdommene de første leksjonene i sjømannskap. Skal vi gå fra meg? Yep. Wow. Jeg må holde den her inne så det ikke hele går i vannet. Jeg har seilt litt før, for jeg var med på redningsselskapet. Sånn sommergreier for ungdommer. Sånn to hver sommer, sånn en uke. Så var jeg sånn nesten samme skip, sånn svan som vi er på. Bare at det er mye gamlere. Så jeg lærte litt å sette opp litt seil og litt sånn knuter og sånn. Jeg har lært litt noen nyttige ting der, så jeg kan bruke her. Jeg hopper 4 meter på springa. Jeg skal hoppe på land. Første oppgaven jeg fikk, det var å feste båten. Det var å hoppe på land og feste, jeg vet ikke hva de kaller det. Hive loss, hva de kaller det, bare feste båten fast. Det var egentlig litt artig. Hopper du inn? Før leggetid må hengekøyene på plass i banjern. Jeg holder veldig greit med å ta den en gang gjennom der, og så tilbake igjen. Og så tar vi noe som heter dobbelt halvsikt på egen part. Sånn. Jeg skjønner ikke hva jeg skal ha jobb her, da. Hvor er 5? Ja, da skal du ha den, da. Matros. Hva heter den bare matros? Matros! Skal jeg gjøre det, eller? Skal du rundt? Kristall og kristall. Gi det øynene bort, ja. Abort. Skjønner ikke. Hvor var meg? Det blir gøy å se på en båt. Se hvor små den er. Kjør den, kjør den, kjør den. Se da, altså, datt jo ned her. Du ligger jo ikke sånn å sove. Nei, du legger deg midt på sånn. Jeg ser deg, jeg har ikke sjans, jeg. Ikke si at meg gjør ikke noe vidt. Hvor så du la meg, da? Se hvor skjev jeg. Ikke rart, se da, jeg har snurret meg, det er kanskje derfor. Da skjønner jeg ikke hvorfor jeg sånn. Lekketid! Nei, jeg synes ikke jeg var den der høyre. Hatt av sammen! Klokka 7:02. Det er en skyfri himmel og strålende vakker dag. Da er det bare å krype ut av køya og komme dere opp. Er du sånn godt? Ja! Ja! I natten jeg skulle sove, så ble jeg plassert helt inn i et hjørne. Det gikk greit helt til
folk begynte å sovne. For at da begynte noen å snorke. Det ble varmt, og det ble klamt, og det ble trangt. Det førte til at jeg overhovedet ikke klarte å sove. Fordi at jeg fikk litt sånn klaustrofobiske tendenser der nede. Så jeg fikk bytte plass på hengekøya mi og ble lagt helt i midten av rommet under skylighten. Og med masse frisk luft, og det, jeg sov bedre da. Det var godt å sove i hengekøya selv om jeg ikke sov så masse. Jeg synes det er veldig ubehagelig, liksom en banan og søv. Jeg var veldig skeptisk på det hengekøyen, for den ser jo ikke så stabil ut. Og akkurat min, den så veldig slitt og brukt ut. Og jeg er jo veldig klar over at jeg er litt tyngre enn de andre jentene på båten da. Men det gikk jo bra, det var utrolig deilig, for den formet seg på en måte etter kroppen din. Så dere skal ut av køyene? Ja! Siste mann som ute av køya, kan få lov å feie dørken. Det er vel døttet da. Jeg var først, jeg ser. Nei, gutte. Jeg vet selv hvem som var siste mann. Ah, Kjørdal. Jeg har lykke også. Ja. Før frokost skal dørken være kosta. Du tror det er sykt å ta vask. Kom igjen! Svanen legger ut fra kai, og det er på tide for ungdommen å ta del i seilingen. Og så holder vi! Kom igjen! Og hyv! Kom igjen! Ta i! Kom igjen! Nå skal vi først opp! Kom igjen! Kom igjen! Ta i! Nå skal vi først opp! Kom igjen! Ta i! Kom igjen! Dette her går bra! Kom igjen! Hyv! Sånn ja, så holder dere! Sånn! Kom opp! Slipp! Da går! Slipp! Sånn! Jeg ble redd! Du ble redd? Ja! Jeg er ikke vant til at folk skriker og sånn! Må han bruke stemmen, så hører hva jeg sier. Jesus, jeg trodde det var skikkelig galt! Sånn da! Snart ferdig. Det var 10 meter. 10 meter igjen. 10 meter er langt, det. Det er riktig sånn som du gjør det nå, så bare vær nøye med det der, ja. Når de kommer ut i åpen sjø, er det endelig tid for å sette seil. Vi har 10 seil alt i alt. Vi har 4 stagseil, det er de forreste seilene, det kaller vi for stagseil. Så har vi 3 gaffelseil med tilhørende toppseil. Det aller forreste seilet, det kaller vi for jager. Hva kaller vi det forreste seilet? Jager. Det nest ytterste seilet, det kaller vi for yttre klyver. Da kan du ta navnet på det ytterste seilet. Jager. Jager, yttre klyver, indre klyver, stagfog. Da kan dere det. Det eneste jeg husker var stor skje i det, sånn i midten, kanskje, og angriperen, det kan man kalle det, fremmestere, resten kan jeg. Da bare kaster vi lås, og det må dere alltid huske på. Når dere kaster lås tau, så må dere vite hva dere kaster lås, at dere ikke kaster lås noe som bare detter ned, ikke sant? Dere må vite hva dere kaster lås. Er dere klare? Ja. Ja, bra. Da begynner vi med ett tak i klofall, og dra. Ha det vei, og så piggfallet. Kom igjen! Og så setter vi seil. Kom igjen! Jeg trodde først at det skulle bli veldig mye slit med lite mat og bare ting å gjøre hele tiden. Men de fleste tingene vi har gjort har vært ganske kjekke. Litt interessant det er, men jeg kunne ikke tenkt meg å lede et båtliv for å se sånn. Kom igjen!
Det som er kult å være på båt er faktisk ganske enkelt å være ute på havet, oppleve litt natur. Hva skal jeg si, føle litt frihet når du er ute på havet og bare for å seire hvor du vil, så jeg synes det ganske deilig. Og med strak kurs mot neste havn merker ungdommene at sjøsyken kommer snikende. Ja, bare kom igjen. Jeg synes det var ganske gøy å seile. Det eneste var at det var ikke så store bølger ifølge mannskapet, men vi synes det var litt store bølger, så vi ble litt kvalm og sånn. Jeg begynner å bli skikkelig kvalm. Går det bra? Nei. Er det sånn at du må kaste opp? Nei, jeg vet ikke. Jeg ble plutselig sjøsyk. Det var ikke så jævlig mye bølger i sted. Nei, men det fordi at det noe seiler ut. Jeg har ikke følt meg helt bra i dag. Jeg har vært litt sånn kvalm og tett i nesa og vondt i magen. Og jeg vet egentlig ikke hvordan symptomer det er å være kvalm og bli tett i nesa samtidig på en båt. Jeg vet ikke om jeg er båtsyk eller forskjell. Dette skal vi greie. Er du båtsyk? Det var vel stort alle skulle spørre. Blir du oftere? Jeg blir på danske båten. Vi er rundt, så skal vi stikke på skjøten igjen, og så seiler vi på den andre halsen. Var ondt i hodet og meget kvalm. Jeg prøvde å ligge mest mulig i ro og sitte for meg selv, eller ligge for meg selv. Jeg er vant til å være sjøsyk, så det er ikke noe nytt for meg, men det er jo stadig vært mye artigere å ikke være sjøsyk da. Oh god. Altså, evig dårlig. Lå jo bare i ro, kunne ikke ut noe eller hjelp til med seilene. Så det var egentlig rett og slett jævlig. Jeg er ut av lei. For en gjeng. Altså, jeg trodde jeg var skikkelig nordlending. Det var litt fort. Bestmann samler ungdommene for å starte vaktordningen. Mange er fremdeles syke. Et godt råd fra meg. Altså, nå er det jo ikke sjø, det er jo ikke sjø i hele tatt. Det er jo bittelitt skvalp, som vi kaller det. Men hvis dere legger det til sånn som dere gjør nå, blir det bare helt mer sløve enn noe annet, så blir det alt mye tyngre, alt mye verre å delta i. Det som skal skje nå, det er at jeg skal lære dere hvordan vi går vakter. For nå skal vi begynne å gå vakter. Det vil si ror, utkikk og brandvakter. Så ser dere den danner en sånn vinkel. Utkikken er en viktig post i bøven av båten. Nå ringer jeg en gang. Og der kom det svaret akterut. Hva avstand skal det være? Så tidlig du ser det. Sånn som de båtene da. Sånn som de båtene da kan du ringe for. Joakim er førstemann til å holde utkikk. Mens Ole Emil står til ros. Det skal ikke så store bevegelsene til for å holde kursen. Ok. Ja, det var litt svagt, tror du hørte her. Du får høre. Jeg fikk bare en sånn rask sånn, ja, når du skal holde deg på 90 grader, og så skal du bare ro sånn at den kommer på 90 grader. Og så rodde jeg over, og så plutselig så var den på 85 grader, og så dro jeg over igjen, og da var den plutselig på 100 grader. Og så kjørte jeg sånn drit mye, så det ble skikkelig litt zigzag. Du husker forskjell på styrbordet badbord? Ja, så styrbordet er liksom høyere på båten. Og... Liksom? Ja. Eller ordentlig? Det er punktlig. Punktlig. Det var egentlig veldig skummelt å styre den her store båten, for
Det er så stort, og så plutselig så du så redd for å dumme deg ut, eller slå den så mye over, så plutselig bare alt går sånn feil vei, og... Det var skummelt. Vi får dere, kom igjen. Etter en lang dag på sjøen de snart i land, og seilene må pakkes. Nå det kult å seile, da. Vent, jeg går under og gir meg en tabbe. Kan du holde her? Det veldig kult å lære å seile og sånne ting, da. Jeg har egentlig ingen erfaring med båt og seiling og sjøliv i det hele tatt, så det var veldig gøy å komme og kunne prøve det her ute, for at det er noe jeg aldri hadde prøvd igjen. Skal på den, skal på den! Hvis ikke fisken liker dette her, skal jeg dreie. Det var vondt! Jeg skal ikke rydde for meg, da. Skal du det? Bra. Kjørdal, jeg må vise rumpa. Det har vi snakket om før. Ikke noen nakenhet. Det viser vi ikke når vi på fjellkommuni. Jeg fikk fram smilet på, får vi det. Jeg har jo vært i kjeftet opp en del for det med nakenbading og sånn før. Så det jeg gjorde da, siste jeg hoppet, da, var å dreie av badebuksa. Så fikk jeg opp humøret da, og det er litt regn. Eller jeg vet ikke helt opp eller ned, ja, men det var litt artig. Smilet godt? Jeg har jo blitt så skak. Men Anders, jeg mener det altså. Du beholder badebuksa på når du bader. Det er ekkelt å innrømme det, men jeg blir tøffere av å være på feriekolonien. Farvel, inspektør Rude! Kjekk ungdom på kajen! Alle møter om en halv time oppe i badetøy. Bad? Morgenbad? Vann er varmt og godt. Da ses vi oppe. Alle er klare. Løfter vi armene. Og så tar vi til hver sin side. Vi starter mot styrbordsside. Og babordside. Og styr bordside. Og styr bordside. 90 grader ryggen fremover, og på rumpa til neste mann foran. Strake knær, og så er det ned og kiler litt på tærne. Nå er vi varme nok til å hoppe i vannet. Det skal vi gjøre nå. Hoppe i vannet, skal vi svømme 4 båtlengder. 1 gang, 2 ganger, 3 ganger, 4 ganger. Det er bedre å bli ferdig på det. Det er fint, Roskva. Jeg stilte meg egentlig veldig skeptisk til morgenbadet, fordi jeg syntes det var kjempekaldt i lufta, og det var litt fristende å kaste seg ut i havet klokka 7:30 om morgenen. Men det var faktisk veldig deilig. Nå kommer sola fra meg. For å være helt ærlig, så hadde jeg ikke så veldig lyst til å ta morgenbadet, fordi det var veldig, veldig kaldt i luften. Da tenkte jeg bare at det kunne være mye mer kaldere i vannet. Så... Men det gikk helt greit når man forstod det kommet ut da. Det var veldig, veldig kaldt, men det gikk helt fint. Michelle har vannskrekk og slipper å svømme. I stedet må hun tørrtrene på dekk. Få på armen og svømme da. Sånn som du svømmer. Ja, men dette her kan du jo. Og få ordentlig tak på beina da. Hei bak deg. Hei, kom igjen på. Det er greit. Kan du bare gå ned og gjøre deg klart til? Jeg skal ikke ta noen fish-ups eller sit-ups. Neida, det er fint.
Tanken på den avgjørende idrettsdagen har fått noen av ungdommene til å trene på egen hånd. Endelig så tok oss. Nå har vi klart å omvende oss. Vi har tatt det. Vi har tatt alle for svarte. Vi liker å ta planke på en båt fordi vi ikke har noe annet å gjøre. Dette er de skumle bieffektene av fysisk kosting og havregrøt i tre uker. Dette, mine damer og herrer, er resultatet. Herregud, hva er det Strandheim har klart å gjøre med oss? Nå trener vi frivillig. De har klart å vri oss om til noen helsefikserte, sunne ungdommer. Og det får det til å gå kaldt nedover ryggen på meg. Kom an, Robin! En. På knoken, Robin! På knoken, Robin! Jeg kommer til å savne å trene, på en måte. Det tror jeg faktisk at jeg kommer til å gjøre. For at jeg kommer til å savne noen som pusher deg til å trene, på en måte. For at det er noe jeg er ikke så veldig flink til å pushe meg selv. Jeg føler at jeg på en måte blitt pushet hele veien her, og det er en utrolig digg følelse på en måte. Blir tvunget på en måte til å gjøre ting, og på en måte komme i bedre form sånn sett. Og jeg merker utrolig den progressen jeg har hatt da, siden jeg første gang kom hit. Gud, du har jo blitt flink da. Du skal da e-konsulere og du tar en. En langtur med dette er en opplevelse for livet. Guttene drar ut for å vinne kjennskap gjennom vennskap, og de kommer hjem sterke som ekeplanker i dekket. Og så er det 2006-ungdommenes tur til å prøve seg i riggen. Helt til toppen av masten er det 24 meter. Hvis dere ser på vantet der, så er det noen sånn trinn, som det kaller vi for vevlinger. Og så er det den stående delen, som er selve vantene, og det er de vi holder oss i. Og man skal være forsiktig, og så skal man ta det pent til å begynne med. Det er ingen grunn til å være overtøff når det gjelder det. Hvis det er noen som ramler ned, så får dere juling på vei ned. Jeg kan trøste dere med det. Dere ramler ikke i vannet, dere ramler rett i dekk. Vi fikk råd til å klatre opp masten for å ta toppserie. Og det fikk alle sammen råd til å prøve en så videre. Og jeg har bestemt meg for at jeg måtte prøve å komme opp. More shit! Wow, det riste! Åh, det er en døttig tatt! Nei, jeg vet ikke hva jeg tøy noe mer av oss! Klarte han nesten å komme opp på toppen og var ganske stolt av. Og så fant jeg at det var egentlig ikke så skummelt. Så det var ganske kult. Mamma, har du hatt kri av meg nå? Det her er jo dødssikkert! Robin, er du klar? Ja. Det går strålende. Ja, det er et problem. Det var veldig gøy å klatre opp i den masten, eller hva det var for noe. Jeg hadde litt lyst til å gjøre det og bevise på en måte at jeg ikke var så feig når det kom til alt, og jeg hadde veldig lyst til å bevise for de andre at jeg virkelig tørte å gjøre noe sånt, da. Det er kjempefint, Robin. Ikke tenk på at du er høyt oppe. Jeg skal ta deg mot hvis du faller ned, Robin. Det er veldig gøy på en måte å overvinne det man føler at man er litt sånn redd for. Så jeg synes det er veldig kult å overvinne på en måte den frykten, og det føles veldig godt på en måte. Jeg er redd når jeg står her. Og jeg har helt sykt med høydeskrekk. Jeg har vondt i magen. Å, fuck. Og vannskrekket til deg. Nå merker jeg at det er på tide å dra hjem, fordi at det har klikket helt totalt for meg. Jeg driver og klatrer og tar helt av gårde. Det er flott, Michelle. Det er ekkelt å innrømme det, men jeg blir tøffere å være på feriekolonien. Svanen legger til ved Håøya for den siste natten. Hvor er du i morgen på den tiden, Ruskla? På den tiden?
Klokka 7. Det sånn fire personer. Klokka 7. Der jeg på toget på vei hjem. Det blir rart hvis det drar. Skikkelig, skikkelig rart. Groska, hvis vi hadde lyst til å gi oss etter tredje og fjerde dagen, og bare... Ja, men jeg mente det ikke. Jeg tror ikke jeg hadde gjort det. Eller jeg gjorde det jo ikke. Men det var en følelse at jeg var veldig fristet. Det var mye vanskelig på starten. Nå står vi her igjen helt til slutt. Yeah. Survivors! Veklingene. Jeg tenker veldig mye på at vi snart skal hjem. Det har gått fra å på en måte være en sånn veldig positiv ting til å bli litt trist. Fordi jeg kommer ikke til å se alle folkene som er her på en ganske god stund. Så det blir rart. Jeg veldig venter meg til å være sammen med alle de menneskene som her. Så vi får se om jeg klarer meg i den store verden alene. Den siste dagen. Den siste dagen. Jeg gleder meg til å dra hjem, men det også veldig trist, da, for det veldig mange bra folk her. Og det har jo vært en dritartig ferie, og det liksom... Du gruer deg litt da, til å komme tilbake til sånn her... Litt sånn vanlige, gamle, litt sånn småkjedelige ferien der du... Våkner noen klokka 2, og så treffer noen folk på stranda, og så drar de hjem klokka 6 og spiser middag. Det jo... Men det blir jo sikkert koset jeg, da. Det gjør det. Ut. Det her var jo dessekken da, se hvor langt. Kom igjen, Kerstin, du greier det. Det her skjer som her nå, altså. Nei, men du får mye. Stiger ned nå. Jeg kan godt hoppe seg før deg. Kan du hoppe med meg? Ja. Det hadde vært digg. Nei, jeg skal telte deg, så hoppe jeg. Ingrid, passe litt mer. Astrid, jeg skal hoppe på deg. Ok. Holde hendene? Nei, det tør jeg ikke. Astrid, for at du ikke skal hoppe. Jeg tør ikke holde hendene. Ok, det går bra. En, to, tre. Så flott det der, det gikk jo kjempebra. Jeg har på en måte aldri turt å stupe eller hoppe fra noen høyder tidligere. Jeg har alltid vært litt sånn der, redd for å komme på veldig dypt vann og sånne ting. Men jeg føler under oppholdet her så har jeg brutt så mange barrierer da. Jeg føler på en måte at jeg har blitt så mye flinkere i alt på en måte. Så jeg har liksom lyst til å bryte flere barrierer. Jeg synes det var veldig gøy å bare kunne hoppe. Og det var ikke svaret som jeg trodde, liksom. Robins mot inspirerer også Michelle til å bryte en barriere. Du har jo så lyst til å bade nå. Jeg ser jo det. Gå ned og skifte badedrakt, da, så er du klar. Sånn i tilfelle du har lyst. Du trenger jo ikke gjøre det likevel. Så må du ikke gjøre det når du kommer opp. Men da er du klar. Skal du gjøre det for det best? Ja. Du bader? Du hopper best, sånn. Jo, vent. Men ikke hoppe ut, det blir kanskje... Nei, er du galt? Det her går bra, det er større folk i vente på vannet. Det der går så bra, sånn. Og du rett opp her, og så stiger den. Dette er kjempebra. Det blir kjempebra. Det ikke flere skritt når du prøver nå. Det kjempefint. Stå på foten min nå. Men det er over. Åh, det driter om det skjer! Skal vi slappe av fra? Kan vi legge på den? Det var en utrolig følelse. Å greie det. Greie å være ute i vannet uten å få helt panikk og... synke ned i holdt på seg. Jeg er utrolig stolt av Michelle, siden hun har på en måte aldri badet i det hele tatt siden hun kom hit, og nå har hun på en måte bare gikk ut i og badet, og jeg er utrolig stolt av henne over at hun tørte å gjøre det. Hun har jo en stor vannskrekk da, egentlig. Kjempebra. Var det deilig? Du klarte det. Jeg er kjempestolt av deg. Det gikk jo ikke helt opp for meg med en gang hva jeg hadde gjort da. Før en stund etterpå at jeg skjønte, oi shit, jeg har faktisk badet. Jeg har vært ute i vannet. Hvor er Emil? Må ikke kvele han da? Det er så godt. Lige måte. Jeg synes det er ikke vann. Kom igjen!
kommer til å savne deg så mye. Natt, Robin, gråter du litt? Ja, det var bare fint å gråte litt. Det var bra, det. Blå mann, boken min. Tenk på vesle gutten din. Bjørnen med sin lodne fell kan jeg taka sent I kveld. Blå mann, blå Inspektør Ude, ja. Vi vil gjerne snakke med deg her. Kjære elever, vi vil gjerne få lov til å, på vegne av dere og på alle vegne av oss, at inspektør Ude har vært en fremragende påpasser for dere på denne turen. Og I tradisjonens tro så vil vi gjerne høytidelig takke inspektør Ude for hennes fremragende innsats på dette toktet. Tusen takk. Hei! En, to, tre! Farvel, inspektør Rune! Det var helt fantastisk, for inspektor Rude ble nettopp kastet på vannet, og det var utrolig deilig å se på. Fordi at jeg så bare at jeg gikk bare forbi meg sånn bilder av røykpakka mi, lipglossen min og sånt. Så det var liksom bare, yes. Det var for alt sminka og røyken hun har tatt fra meg det. Payback time. Ja, deodoranten min. Det var for hun tok fra meg. Ingenting. Det var så sinnssykt bra. Jeg trodde aldri de tårte det. She took her freedom. She took her life. Ja, ja, visste dere om det der? Nei. Ah, ok. Det var godt hvis ikke så hadde dere fått straff alle sammen. De kaster anker utenfor Strandheim og får uventet besøk av de ansatte på feriekolonien. Der kommer vi etterover. De kommer. Sommeren på hell. Nå skal dere snart hjem. Og det på tide å ta farvel med feriekolonien og med hverandre. Nå det opp til dere å ta vare på og videreutvikle det dere har lært her. Men det ikke helt slutt, for vi skal ses igjen. Om 8 uker så møtes vi igjen. Nei. Og da det den endelige idrettsdagen. Og den skal da avgjøre hvem av dere som har gjort seg fortjent til potten på 150 000 kroner. Jeg ble veldig overrasket når de sa at idrettsdagen ikke var for 8 uker. Men jeg synes også det var veldig bra for meg, for det enda større muligheter til å forbedre meg og fortsatt ha muligheten til å gjøre det. Jeg har laget et treningsprogram til dere, som dere kan ha med dere hjem, slik at dere kan fortsette forbedringen av formen deres. Det kreves litt disiplin for å få gjennomført det,
Hverken inspektørene eller jeg vil være der til å presse dere. Det er derfor opp til dere å trene hardt. Lykke til. Nei! Det skjer ikke! Da jeg fikk vite at idrettsdagen om 8 uker, så ble jeg på en måte litt redd, fordi jeg har litt dårlig disiplin når det kommer til det å trene, og det vil si at jeg må gi alt, og jeg må bestemme meg for å klare det. Så det bare det som gjenstår, da. Jeg håper at jeg klarer å oppnå et eller annet i løpet av de 8 ukene, at jeg ikke bare gir opp, så vi får se hvordan det går. Snart så skal dere få skifte til deres... Til klærne deres fra 2006. Oh my god! Oh my god! Hallo! Emil! Ingrid Marie! Ja! Hva er det du tar? Hva er pengboka med? Ja, peng! Jeg har fått hårdvokst og funter, da. Nå! Tilbake! Ok, jeg tilbake. Jeg ser... halvveis bra ut. Jeg har klint på meg sminke på det skitte ansiktet mitt, men I'm back, og jeg skal aldri forsvinne igjen. Never! Kødder du, eller jeg har gått ned 2 beltehakk? Jeg har faen meg gjort det. Det var utrolig deilig å få klærne sine igjen. Jeg ble utrolig glad. Det var deilig å få på seg parfyme, og jeg merker liksom på beltet. Jeg hadde gått ned liksom 2 hakk på beltet. Det er helt sykt. Altså, man merker på en måte forskjellen. Klærne sitter løst, liksom. Det er helt sykt. Åh, jeg har ikke følt meg så veldig på lenge, lenge, lenge. Åh, jakka mi! Jeg kommer aldri til å reise fra mine kjære boots igjen. Det er en ubeskrivelig følelse det jeg føler nå. Å ha på seg sine egne klær, sin egen sminke, ha telefonen sin, alt sammen. Det er en av de bedre følelsene jeg har hatt på veldig, veldig lenge. Jeg er så glad! Ja. Nei, men det er koselig å se dere som deres virkelige jeg. Kjersti, hva kunne du fått på oss hår igjen da? Det er deilig, det er så deilig. Vi ser så mye bedre ut sånn enn... Du ser masse mer blond ut nå. Smil! Åh, nå skal du være frekk med meg, er det for du har fått tilbake sminke, og jeg er sammen med håret. Nå ser jeg bra ut, og det er ikke det du sa akkurat like. Nei, jeg ser motherfucking hardcore ut. Vi er ferdig. Vi er ferdig med feriekolonien. Og vi er tilbake 2006, i hvert fall for nå. Og det skal bli deilig. Ja, men jeg skal ha taco. Også masse godteri. Masse godteri. Brus og godteri. Jeg er på båten på vei hjemme, og jeg har fått klærne mine igjen, og alt sånn er bra. Ja, jeg håper jeg har kjøpt masse sjokolade og sånne ting. Jeg har hatt det så utrolig fint her på Strandheim. Det har vært en utrolig stor utfordring, men det har vært utrolig gøy også. Jeg kommer til å savne det livet jeg har hatt her, men det er helt sykt deilig å komme hjem. Jeg vet ikke om jeg kommer til å savne 50-tallet så veldig mye akkurat nå, men jeg kommer til å savne 50-tallet om 2 dager, mest sannsynlig. Men akkurat nå, nei. Her nå! Stil opp! Stil opp til englehånd! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Jeg tror ikke jeg kommer til å savne 50-tallet. Det blir trist å si farvel til folka, men ikke 50-tallet. 50-tallet er jeg ferdig med. Det er ferdig for 50 år siden, og nå er jeg ferdig med det også.